Hei, velkommen til en ny serie som vi spiller på Vanilla Minecraft. I dag er jeg med fetteren min. Han står der og dreper kuer. Hallo. Hei. Og denne serien skal vi kalle Achievement Hunt. Og det er sånn at vi skal få alle achievementene i hele Minecraft, som du ser her. Oi, ups. Alle disse her. Jeg er forgetting wood. Det er de som ikke har fått noe allerede. Det er det jeg lager, jeg bygger og... Så det er det vi skal gjøre. Så la oss starte med det. Jeg kan ta et pumpkin, fordi det trenger vi sikkert. Ok, la oss først starte med å ta getting wood. Der jeg fikk den nå. Som dere ser, så har jeg facecam på. Tror jeg. Ja. Ser de det, da? Ja. Ja, det er en av de første episoder. Det er din første episode. Ja, men vi har filmet nå, må du ikke lade den ut? Ja, ok. La oss sjekke hva som er neste achievement. Jeg kan sikkert alltid på options. Ok, benchmarking. Ok, jeg må ikke det. Crafting bench. Der, jeg fikk den. Nei. Går du gammel ikke til? Og så... Neste er pickaxe. Sverd og hoe. Okay. Pickaxe, sverd og hoe. Ja, der fikk den. Ok, jeg skal lage pickaxe, sverd og hoe. Nei. Pickaxe. Sverd. Oho. Skal bare holde meg oppdatert på de, sånn. Da har vi monster, attack and destroy monster. Liten upgrade. Ok, nå må vi begynne å mine. Har du fått alle greiene? Ja, jeg driver på. Nei, du, slapp av meg. Jeg har nesten alle. Nei, man trenger ikke øks. Man trenger ikke å få den der øks. Nei, men man trenger ikke å få øks. Jeg begynner å mine, ja. Ok, jeg har joa, og så har jeg tre sverd, og så har jeg tre øks. Tre noe mer. Ja. Tre pickaxe. Å, herregud, jeg treier. Jeg skulle ønske jeg hadde noen spade. Hva er det? Skulle ønske jeg hadde en spade. Ja, hvordan lager man spade da? Det gjør jeg ikke. Ok, så nå har du alle. Så må du gå og mine, så må du ha 11 stone. Du må ha 11 stein. 11 stein, så kan du få neste achievement. Mining! Du skal lage en steinpickaxe og en ovn. Og en ovn, ja. For en ekse med det. Furnace. Furnace. Jeg tror jeg har ikke sett på engelsk, jeg. Sånn. Da fikk vi den. Hot topic. Vi dopper litt i noen sånn her. Sånn. Og de neste achievementene da er... Eller jeg venter på deg, Isak. Ja, takk. Men jeg tar cobblestone, da. Ja, det er det som, det som er, da. Hva gjør du helt der nede, da? Jeg må... Ah! Jeg skulle mine litt. Au! Du! Hør jeg. Ah, lag. Ja, det er sykt mye lag på den serveren her. Nei, det er PC-en. Er det? Nei, ja. Fake latter, ass. Hvorfor gikk jeg bare? Åh, jeg må gå til... ...prasenteringen min. Eller det var ditt. Kul! Boop! Jeg er fornøy! Hvem slo meg? Hvem slo meg? Og så er det steinpickaxe. Hvem slo meg? Oi! Det er en skeleton. Drep den! Drep den! Drep den! Det er sverdet!
da. Se, nå fikk du en til chimen. Monster Hunter, det er meg. Nå så må du ta, getting an upgrade. Hæ? Getting an upgrade, heter den. Getting an upgrade, hva mener du? Det er det den heter, achievementen. Ja, men hva gjør man? Hva skal man gjøre da? Stampingaxe. Stampingaxe, ja. Ok. Ok, nå skal jeg få Monster Hunter. Ja, den er godt. Jeg vet det. Nå skal jeg gå og hente den. Stampingaxe. Åh, lag, lag. Ok, oi, hei du. Oi, oi, oi. Ok, jeg har også en rot som park, hvordan? Ok. Jeg døde. Gjorde du? Ja, jeg døde. Ok, Nei, jeg klarer det. Jeg finnes den ikke. Ok. Monster Hunter. Der er Monster Hunter. Ok, du kan gå tilbake til stepsa mine, eller? Jeg ser på den nå. Kom hit. Ja, jeg har blitt feil. Jeg kan se deg. Jeg ser nøyme dårlig. Ok, her har jeg fått den. Ja. Og så ligger tingene og tingene. Det her, Isak! Ja, men jeg mistet masse ting her nede. Ok, la oss sjekke på hva som er neste achievement. Ok. Det, vi har laget brød. Ok, laget brød, det kan jeg godt kunne vete. Nei, og så tar vi, og så, nei, vi tar ikke det enda, vi tar, Kan vi ikke bygge hus hos deg? Vi må drepe noen, oi, bak deg, du. Vi må drepe noen kuer. Ok, det har jeg. Vi må drepe noen kuer. Ok, monster, zombie. Ok, det er to zombies her. Tre. Det er ikke så dårlig PVM. Jeg slipper da. Ok, mini, det er de som er Okay, jeg har fått cowtipper. Jeg fikk cowtipper. Du må komme hit, så må du få cowtipper. Nei, jeg må stikke av. Ok, hvor skal du flagge mus? Creeper. Ah! Jeg vil ikke dø en gang til. En gang til? Ja, jeg må ha mer liv. Ok, de kan ikke klatre i trær. Ruben, zombies kan ikke klatre i trær, vel? Nei, hvorfor skal de ikke klatre i trær? De kan ikke hoppe en gang. Nei! Jeg døde igjen! Det er så nyb. Ja, jeg spiller mer. Åh, jeg mistet. Dø! Taste my sword. Hvor ble følelsen min? Og der er den. Ja. Det er jeg som har laget den. Begge to har fått hot topic. Nei, jeg har ikke lagt ut noen furnace engang. Da, jeg gjorde det. Åh, hei sak. Nei, jeg må bare finne stuff som... Eplet mitt! Hjelp her, Ruben! Hjelp meg! Hvor er du? Du kan drepe den kuen, du kan drepe den kuen her. Jeg må slå den med eplet. Hva er det du gjør her borte? Ok. Kom, du må komme og drepe den kuen her borte. Ja, men jeg har et halvt hjerte igjen. Kom da. Kom. Jeg må ha tingene mine. Oh, shit. Det er et skeleton. Ta den. Jeg dør. Hvordan dør jeg? Hvordan? Ja. Hvordan du dør? Ja, jeg er så flink. Jeg vet hvem. Hvordan kan jeg dø? Du må drepe en ku. Ja, vel. Jeg kan finne ku. Og så må du ta lære. Hei, ser du, det er en ku her oppe. Ok. Hva er det du har fått oppe der? Litt stikken, hva skal jeg ha? Tok du stikken min? Kanskje? Du må drepe den kua. Så tar du lære. Ta lære som er der. Å, helse. Ta lære som er der. Der da. Cowtipper. Ja, jeg skal lage meg lærerusning, så jeg må gå og drepe noen kuer. Hvorfor skal du ha lærerusning? Fordi jeg vil hvertfall ha en rustning til starten, hvertfall. Ok, jeg tror jeg bygger oss et lite hus, ja. Ok, gjør det da. Jeg har masse hus som du kan ha. Jeg har masse du kan få. Et hus kan ikke være så stort hus, altså. Nei! Hva skjer med at jeg dør, Elina? Så dårlig, sak.
Ja, men jeg står litt stille en gang. Ok, bra, nå blir det svor på stikker jeg, kanskje. Å, Enderman. Ok, ikke se den i øynene, ikke se den i øynene. Jeg ser ikke øynene, jeg ser rett ned i vannet. Ah! Tok creepers. Der, flink creeper. Sånn, det liker jeg med creepers. Hva tror du til det? Jeg liker at creepers alltid tar selvmord. Åh, jeg dreper deg, greier. Åh, jeg ble ikke bønne. Du, men jeg drepte en spider en gang. Jeg hadde ikke en sjans. Jeg går og tar litt wood. Ok, Ruben. Kan du sette waypoint der hvor huset vårt er og sånt? Kan du gjøre det? Hvis det gikk an. Hæ? Hvis det gikk an. Well, er ikke det på bare setet? Jo. Ok, jeg har glemt hvor jeg døde. Nei. Utrolig. Ruben, jeg har glemt hvor jeg døde. Det var kjipt. Ja, jeg får gå og lete litt. Hvis jeg må først finne der vi har leir, på en måte. Leir, slash, slott. Ja. Ok. Ok, jeg bygger veldig fint der inne, bare så du vet det. Det blir superfint. Du går til å elske det. Nei! Ruben, kan du tape meg til deg? Nei. Du har vel en kommando. Hæ? Men det kan du si juks. Ja, men kan du bare tape meg til deg? Bare til meg. Åh, jeg fant stepsene mine, bare glemte jeg. Nå kan jeg tepe deg til meg. Nei, vent da, jeg må ha noen step. Ikke tepe. Jeg skal ikke det. Ja, alt kommer jeg tepe. Nei, du får gå selv. Du får bruke det du har fått beina til. Ok. Åh, fint da. En til B-dalen og en til B-dalen, sier. Ja, 12 da. Ok, jeg kryper i verden. Nei! Du må ikke stå så nærme creeper, er du dum? Ok, nå må jeg bli bedre nå. Ok, nå skal jeg konsentrere meg. Nå må jeg konsentrere. Ok, Ruben. Jeg føler bare salat. Ruben, jeg skal mine litt stein. Jeg skal lage en måte mur rundt. Det er ikke noe vits. Nei, men vi må i hvert fall ha coal da. Har du coal? Ja, masse. Det er bra. Men vi må ha sånn lys. Skal jeg lage gulv? Hva? Du må komme og se på det koselige huset jeg lagde. Vent litt da. Har du lagd fettene da? Ok, lag døra. Ok, jeg må lage kisten. Jeg knuser alt vi har laget, liksom. Nei, ikke gjør det. Ja, men så vi får ut... Ok, ja. Putt en crafting table og en oven inni her. Ok, ikke to. Jeg har to crafting tables fordi de knuste. Ja, ta den ene crafting tableen, putt den i huset, den andre bare beholder du. Ok, skal jeg beholde den? Ja, og den ovenen setter du her. Ovenen setter du her. Begge? En. Ok, så jeg skal beholde en ovn og en... Nei, jeg mistet begge pickaxene mine. Ok, Ruben, jeg må lage en pickax først. Putt ovnen der, da. Nei, men jeg må pickax for å mine de, altså. Skulle jeg gjøre noe? Ja, det var bra. Jeg glemte hva jeg skulle gjøre. Hæ? Ja, nå husker jeg da. Skal vi dø? Ja, det må vi løpe da. Ok, jeg... Jeg tar den, ja. Åh, her er det. Jeg bare begynner å... Ok. Men, skal vi... Hvis vi... Får jeg liksom...
Jeg må ut og lage sånn. Så deilig. Det er koselig her dine, da. Ja, det er greit. Ja, det er greit. Det er alt å si, da. Det er greit. Alt er greit. Jeg går og tar et wood, så jeg kan lage en kiste. Ja. Jeg glemmer alltid hva jeg skal gjøre. Jeg har fått tømme. Du skulle lage en kiste. Ja, jeg husker det nå. Brumpa du? Nei. Jeg bare, herregud. Hør han. Jeg gjorde det med munnen. Jeg måtte liksom. Jeg skal lage, for jeg skal lage noen lys. Du bare svarer det med meg. Ok, jeg skal finne neste achievement. Hva er det, ja? Ok, det er jern. Jern, ok, det driver jeg med. Du må bare komme til hulet med. Inni. Oui, så jeg skal bygge litt bedre. Jeg går ned til ansiktet. Jeg går og finner noen dyr å drepe, så jeg kan få mat. Perfekt. Oi, oi, oi. Åh, nå kan jeg ikke løpe inn, ja. Åh, en ku! En ku, den skal ikke leve lenge. Det skal bli middagen min i dag. Biff, og to kur, og tre kur, og triple biff i dag, ass, T-bone. Og tre av en. Såpass, ja. Hva er det ting, da? Åh, lalal, åh, hei, du. Jeg burde lagt T-bone i dag på meg, da. Ruben? Mm. Hvordan kom det en annen ut inn? Vent litt. Jeg må ta en liten pause. Ok, jeg er tilbake igjen. Jeg var bare... nå ble jeg sverdig til noen greier. Det var bare en omstilling til hjelp. Det går greit. Sier ikke navn fordi jeg er homo. Nå tuller. Jeg kan finne det tuller. Ok, jeg kommer hjem, ass. Og forresten så drukna jeg, fordi jeg var på for lenge. Det var ikke greit. Hvis de alle levela mine også, vet du. Jeg må gjøre det egentlig. Jeg får ikke blitt ikke, sa jeg. Da-ba-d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 a-
Det blir biff til middag i sak. Sukker. Ok, jeg tar meg litt... Jeg bare spiller å spise litt, jeg. Nei, ikke spise enda. Men du kan få litt. Her. Der. Takk. Jeg tror ikke at jeg har sittet. Og så bare lar du den steke, for nå trenger du ikke mer mat. Når det blir natt, så må vi gå hjemme også, så må vi lage senger. Vi må finne sauer. Ja, gjør det der. Eller så må vi drepe spiders. Ok, jeg har 12. Ja, ok. Vi må enten finne sauer, eller så må vi drepe mange spiders. Vi tar sauer. Ok, du kan bare gå og gjøre hva du vil, mens jeg går der. Jeg har 12 lys, jeg skal liksom bare lyse opp rundt, så at ikke... Spaner noen der. Ok, jeg blir veldig fint.
Var det nok, eller? Kanskje? Så er ikke flere pinner. Nå burde vi skulle egentlig hatt en hjerne nå, så... Nei. Sånn du kan knuse den. Det går bra. Sånn, det da. Da blir det litt koselig ute. Vi finner på en løsning. Ok, jeg tror vi burde kjappe oss og lage en øks. Ja, det er en øks. Jeg har en bunn. Jeg tar den her. Og så, går jeg og lager en steinøks. Ja, stein her da. Vi trenger sticks. Ja, jeg har fire. Ok, jeg kan... Vent. Jeg har åtte sticks. Ok, i med stein, da jeg har stein. Skal du ha sticks? Nei, jeg har. Ja, ok. Jeg har et stack med kobber. Hva var neste tunen til? Ja, jern. Ja, jeg fikk litt fått tak i det. Fordi pickaxen min ble død. Ok, men jeg må lage et gjære. Og en port. Jeg glemte hvordan man lager det. Jeg kan prøve meg litt fram, men jeg vet at jeg trenger sticks. Ta halvparten hvis jeg gjør det med sticks. NEI! Fikk du sticks. Var det noe sånt her? Ruben? Ja? Hvordan lager man skale? Da stiger det. Jeg er ikke helt sikker egentlig. Nei. Der var det gjerrig, og... Hvordan laget man sånn port igjen da? Fikk man dør til det? Sånn. Vent da, jeg sjekker det opp på internett. Vent da, kommer snart. Jeg bare sånn, ja. Tenkte ikke døde i hele tatt. Der, vet du. En port. Så var det gjærer. Fire gjærer nå, kanskje. Og så gjør det sånn. Sånn. Nå kan ikke zombiene komme inn og ødelegge døren. De kommer ikke? Nei, de kommer ikke over gjerdet. Og den her går ikke an å ødelegge. Ok. Gjør det? Ja. Ok, skal vi kjøpe døren da. Hører du meg nå? Ja. Ok, det er bra. Jeg lager sånn. Hører du meg bort? Åh, jeg kunne høre en creepy-lyd. Og skalten. Mm. Ok, jeg går og prøver å finne sauer. Get owned! Det er ikke sauer midt på natta. Det er spiders nå. Det er litt kubit, jeg så... Åja, jeg har en bue. Det er bra, men ja, man, jeg tror jeg finner litt, men jeg har ikke. Åh, jeg prøvde på longshot. Åh, det var lag, ass. Åh, fy, det lagger. Oi, ok. Nå kommer jeg vekk derfra. Oi, det var lagt. Åh, what? Hva skjer? Ok, jeg må hjem igjen. Left again, eller? Hva skjedde da? Det lagger som sykt. Åh! Første døden din, Ruben, andre døden. Det er noe som... Oi, jeg skal være fast. Ja, Hvorfor legger du noe der? Ja, nå legger det ikke mer. Og som jeg ikke... Legger.
Jeg vet ikke. Bare stopp der, Agge. What? Lurer de. Hvor er det, søster? Nei, jeg lurer ikke. Der er dem. Jeg dør igjen. Ja. Ok, hva ble det av? Er det her? Jeg vet ikke, jeg får ikke det kult, liksom. Åh, hva er det du skulle hoppe over? Her er det, tror jeg. Ja. Det er nok her. Her er det. Get owned! Vi skal bare holde dette gjennom hele veien her. Get owned! Ja! Du må bare komme tilbake til huset og se hvor mange sånne der. Herregud. Ok. Åh, hei du! Åh, det er maskulig. Jeg vet ikke hvor jeg stikker hjem, jeg hadde. Det er fest! Ruben, åpne på meg! Nei! Kom inn! Jeg mistet alle stepsene mine. Åh, jeg fikk ikke alle stepsene mine. Ok, nå blir det lag igjen. Vet du, jeg må lette. Game, jeg tror det er monsterne som lager i lag. Jeg er inne. Ok, hva er det mye lag? Nei, hva er det bedre lag? Oopsie daisy! Ja, her går det unna! Ok, der. Mindre lag. Jeg mistet over et sterk. Gå rett med meg, ja. Ah, det er skummelt. Ok. LOL. YOLO. YOLO funker aldri. Men så funker det legg, vet du. Del egg. Du må alltid huske å dele egg. For når du deler egg, så blir kameratene dine glad. Del egg. Kom igjen, du må huske å dele egg. Ja, du må dele egg. Jeg kommer til å døve og sett hva jeg gjør. Dele egg. Uansett hva du gjør, må du dele egg. Alt funker hvis du deler egg. Vi må være så langt og fulltidig. Du må dele egg, Isak. Det er alt. Ja, jeg deler det. Hva skal vi gjøre nå? Åh, det begynner å bli god! Det begynner å bli god! Det begynner å bli dag! Hvorfor? Hva er det? Yay! Ruben, det er creepers! Det er skrevet! Åh, hide creeper! Ok, jeg får den vekk fra huset. Åh, den sprang! Jeg prøvde å få den vekk fra huset. Isak, bli inn i huset! Jeg ser ikke det her. Må regenerere. Hvor er maten? Ok, her er maten. Åh nei, nå blir det lag igjen. Ok, da går det. Det er fordi monster har kommet mot der. Ok, det er lagmonster. Ok, jeg prøver å klatre opp i noen trær for å liksom holde meg under. Jeg lager et magnerom, jeg rømmer inn i huset. Shit. Det funker! Hva da? Å gjemme seg! Gjør det? Ja! Oi, ha det! Nå er jeg der. Lød ikke. Å, bare få tingene mine da. Fort. Har du dødd? Nei, Isak. Jeg har i hvert fall ikke blitt drept av monster hele natta. Jo, jeg er dødd. Hvorfor jeg har glemt å stege mulene igjen? Åh, hei Enderman! Isak, ikke se! Det er Enderman her. Jeg skal døde igjen, jeg. Du må si fra litt før om Enderman. Ok, jeg fikk en bue på nytt. Åh, jeg kan høre Enderman på klubben. Er den bak meg? Åh, hei du lille zombie. De små zombiene er veldig kjappe, og så er det ikke bare så lett. Så lett å ta. Skal vi ta den lette måten da? Åh, timus. Oi, lag.
Strings. Ok, jeg har two strings, så jeg kan lage en roll. Da kan vi bare lage en string. Hvorfor ødela du? Hva ødela jeg? Ødela gulvet. Ja, for jeg skulle lage... Jeg lagde jo mine sted. Ja, hvor skal jeg legge sengen nå? Jeg har ikke tre, jeg kan bare... Åh, jeg kan lage to bull, yay! Jeg kan lage to sengen. Nei, jeg kan lage to bull, jeg trenger... Ok, la oss gå på sauehunt. Vent litt, achievements. Hva er det jeg har av achievements her? Ok, sniper du vel? Du skal gå ut her. Vi begynner åpne døra. Vent da. Hva knyter dere? Ikke gjør det. Ok, vi må lage en kufarm og en vetefarm. Ok, først må vi gå og ta wood. Wood, hva kan hende? Vi må ta sånn en stack med wood eller noe. En stack? Hva er difficult in people egentlig? Skal vi ta noe sånt til stekken over den? Jeg tar det sånn at jeg gjør det, Ruben, kan jeg ta sånn jordbruk? Ja da. Du skal bare bruke litt materialer uansett. Åh, jeg hørte den komme! Nei, men en kuer sprang rett frem her. Ok, vi må spare noen kuer. Men da, vi har vete da, for å låte dem. Ja. Ok, jeg vet hvor jeg skal lage innhegningen. Innhegningen? Og så må vi passe på dem at ikke zombiene dreper dem. Så om natta må vi være veldig forsiktig. Vi kan lage innhegning oppe på taket. Nei, det gidder jeg ikke. Prøv å lage jordtak. Vet du at det gidder jeg? Jeg fikk en god idé. Hvordan lager du skåda? Det er liksom, du trenger bare en. Hæ? Du trenger bare en. Ja, du mener du trenger bare en. Det er liksom, sticks også en. Seeds. Park a time. Okay. Jeg tror det er snart for å starte sluttet videoen, altså, men... Eller samme dag som i dag. Ja, eller på lørdag, kanskje. Vi har tenkt å lage en serie en gang i uken. Hvis vi får til, hvis alle har tid og sånt, fordi... Ja. Det er ikke dagetid. Det er ikke bare gøy. Vi er begge opptatt med masse greier. Det er sommer, vet du. Sommer kan man ikke bare sitte på rommet og spille dagen lang. Nei, fordi nå er det slik man gir. Ok, jeg har fått 16 kuber da. Nei, det er jo ikke drept kuer. Jeg har fått steak. Ja, men vi trenger kuerne til å lage. Ok, ja. Ok.
Sånn. Nå har jeg laget en liten trapp. Opp her. Så må jeg lage en til port her. Lage en liten røy ut, sånn. Lage en liten røy her. Ja, ok. Ok, jeg er kreativ. For der var det bare plass. Det er ikke noe vits nå. Ta bort den der. Ta den til jord. Det er noe der. Ta den sånn. Så går jeg og lager ned en port. Ok, jeg tror det var episoden for denne gang. Nei, vil du være litt da? Jeg skal spise litt før vi avslutter videoen. Ja. Så jeg håper dere likte videoen, og hvis dere likte den, så husk å trykke like-knappen der nede. Og, etter at den er nede på beskrivelsen. Og gi oss kommentar. Ja. Det må dere. Og så kan dere abonnere for å se mer av Kule meg. Og mine venner. Det vil dere like, vet du. Ha det da! Si ha det da, fetter.